lugner! Ikke hva som skjer her! Du vil ikke være en del av dette, løytnant. Stopp! Vær så snill! Senk våpnene! Og kommandoen! Og kommandoen! Følg deg! Ingen kommando. Det datter mi. Men jeg tar det. Lastebilerne. Ikke en dråpe. Forstår du? Thank you.
Jeg gjorde dette for deg. Du må dra. For din sikkerhet. Mamma. Ikke gå. Følg slett om deg. Du må overleve. Nei, mamma. La meg bli med. Du må fortsette frem med solveien. Våkne opp! Solveig, våkne opp!